Velkommen til Kiellandsalong om den store familien. I dag så skal vi snakke om en av samfunnets bærebjelker som har på en måte båret oss fram og sørget for at samfunnet har fått nye arbeidere, nye borgere, nye bidragsytere gjennom mange tusener av år. Og som også har sørget for at individet har fått en trygg havn å returnere til, både i gode og i vonde tider. Men familien er jo også en institusjon som ofte har vært under press, som ofte har vært problematisert, som ofte har, en har stilt spørsmålstegn ved. For eksempel så mente jo Engels i sin tid at familien slett ikke kunne finnes i et kapitalistisk samfunn fordi at kjærlighet ikke kunne eksistere. Kjærlighet var en vare som alt annet. Og det er jo også mange som mener at familien rett og slett er et ideologisk redskap som brukes for å holde oss på plass og hjernevaske oss. Dette er noen av de tingene som jeg tenker at vi skal snakke om i dag på Kiellandsalong. Og for å gjøre det så har jeg fått med meg to gøye, smarte folk, og de heter begge Siri. Og det er Siri Gjelsvik, som nettopp har kommet ut sammen med Øystein Østrått med en bok som heter «Livet i en bonusfamilie». Og så er det Siri Kvamme, som snart kommer ut med en ny bok som heter «Vidunderlige V». Den kommer 31. august. Det gleder vi oss veldig til. Og så har jeg, men så har jeg med en bok som jeg kan vise frem også. Det er viktig å ha, ja, viktig å ha noe å holde fast i. Og den heter «Verden leker gjemsel». Og da har jeg tenkt at jeg skulle begynne med deg, Siri, siden du nettopp har kommet ut med denne bok og reise land og strand rundt for å snakke om den. Kanskje du ta oss litt gjennom hva som var ideen bak, og hvor dette prosjektet begynte, og gi oss en kort innføring. Ja, den begynte i... Så det var et tema vi kom tilbake til gang på gang på gang. Særlig på lange bilturer. Ymse problemstillinger knyttet til bonusfamilien. Og så er det en nærmest hemmelig samtale bak veggen. Sånn oss skilte imellom. Frustrasjoner som kommer ut. Ikke sant? Problemer knyttet til nyetablering, og det er ting som kan være litt vanskelig å snakke om, fordi at det er så mange i det relasjonelle nettet, som Sissel Gran kaller det, som på en eller annen måte blir berørt. Så du kan ikke si hva som helst uten at noen tar seg nær av det, eller at det blir veldig vanskelig. Og det hadde vi lyst til å gå inn i, så det vi har gjort da, vi har brukt vår egen historie, ikke fordi den er unik på noen måte, men kanskje nettopp derfor da. Og så har vi snakket med 100 andre som lever i noenlunde, altså i lignende konstellasjoner, og så har vi tatt med på en måte den samlet summen av erfaringer og spørsmål og frustrasjoner og gøy inn til forskjellige eksperter, psykolog, familieterapeut, økonom, lege, for å få noen råd på veien. Og dette er jo en bok som slett ikke har vært skrevet før. Noe som kanskje er litt rart. Ja, det har vel vært skrevet litt fra fagperspektiv. Vi skriver jo på en måte fra den båten vi sitter i, og synes det er et godt perspektiv. Da. Og dere bidrar jo også med en del nye ord. Og det er jo også interessant i seg selv, for det viser jo at bonusfamilie er jo også et ord som er relativt nytt. Da. Men det viser jo også at familien kanskje er en konstellasjon som er i endring, da, og som en trenger et nytt språk for å snakke om. Er det også en sånn opplevelse du har hatt, at du gjerne ikke har hatt på en måte de ordene som du trengte til å på en måte forklare? Ja, det blir jo litt sånn særlig dette, hva skal vi kalle familien? Skal vi kalle det stefamilie? Skal vi kalle det tokjernefamilie? Skal vi kalle det bonusfamilie? Skal vi kalle det stjernefamilie? Og alt er litt feil, og alt er litt rett. Men akkurat det at det er så bruket, det illustrerer litt av det vi har tatt tak i. Da. Og så dukker det opp en del nye problemstillinger. Altså vi har blant annet diskutert litt rundt dette med oppdragelse av stebarn. Skal man gjøre det? Nei, sier ekspertene. Men det blir en sånn, vi driver jo en del med plenumskjeft,
for eksempel? Altså, skal vi i rette sette egne barn, eller er det et bonusbarn? Vi tar det i plenum, ikke sant? Så det blir jo litt sånn... ikke en som får kjeft, men alle. Ja. Hvis en får kjeft, så skal alle få kjeft. Ja, jeg kjører alle. Det er en strategi som jeg også kjører. Ja, ja. Mann, barn, sviger, alle. Vi bare tar en sånn runde. Det var greit, så ble en ferdig med deg da. Ja. En gang i uka. Ja. Samlet opp. Fredagskjeften. Ja, ja. Og så er det tacofest. Ja. Ja, for jeg kjefter på mine, to av mine barn. Ikke den tredje, hun unngår ofte kjeft. Men de to eldste kjefter jeg på i fellesskap. Ja. Og så var det jo egentlig hun eldste jeg kjefter på. Så da til slutt så innså jeg det at da måtte jeg ta litt tilbake. Da, så da måtte jeg si at det gjelder egentlig ikke deg, for jeg vet at du har ryddet kjøkkenet denne uka. Og da var hun veldig sånn, ja! Så det er veldig vanskelig det med kjeft. Ja. Ja. Så det er jo veldig fint. Altså, det kan jo være fint for noen enn hver å få noen av disse her med ordene, tenker jeg. Men jeg tenker sånn, når det kommer til kjeft, så er jo det du skal på en måte ha satt inn litt i den banken da, før du kan begynne å gå i uttak. Og der er det jo noe som skjer i denne bonuskonstellasjonen, at mine egne barn har jeg jo stakkars kjefta på siden de ble født. Mm. Så de vet jo liksom, de vet veldig godt når det kommer kjeft. De vet veldig godt når jeg kjefter så mye at jeg kommer og sier unnskyld etterpå. Og den nattakosen er aldri lenger unna enn det. Men når det kommer nye til, så må du på en måte lære hverandre å kjenne da, såpass godt at ikke du bare går rett i røde tall på den kosekontoen. Men det er jo veldig interessant. Altså, kjeft, nå har jeg lyst til å bare snakke om det heller. Ja, det høres kjempegøy ut. Endelig kan vi snakke om kjeft. Det er jo litt sånn tabubelagt også. Kjefter jo aldri. Nei, og så tenker jeg på at i denne boka her, så er jo hun veldig opptatt, og hovedpersonen er jo veldig opptatt av å være snill. Ja. Og det er jo på en måte det motsatte av å kjefte. Ja. Og så hvor langt kommer du med da? Ja, hvor langt kommer du med det? Kom ikke så langt. Nei. Nei, på en måte... Kjærlighet og snillhet only goes this far. Ja, og så vil en vekk, for en kanskje har malt seg opp i et hjørne der en er så snill at... ja, det er liksom, en er jo siste mann da. Ja. Siste mann som får egentlig beskjed om hva de andre har bestemt. Faktisk. Så har kanskje funnet seg veldig til rette med å være nummer 2, 3, 4 i rekko da. Og så kanskje er det ikke så gøy allikevel da. Men hun klumholder på å være snill, men... Ja. Men ja. Så hun hovedpersonen i den nye boken din, som vi gleder oss veldig til, ja. Hun heter jo Vera. Ja. Og hun er jo også, altså, for sånn det første hun sier, er jo egentlig at hun venter på at noen i kommunen skal dø. Det er jo ikke sånn kjempesnill. Kanskje du forteller litt om den boken? Den nye boken? Sånn preview. Ja, ja det, er veldig, det er litt skummelt, for jeg har jo aldri snakket om den før. Bare redaktøren min knapt har lest den. Og litt du. Jo. Vera. Hun er liksom nede i fortelling, og hun har kommet hjem til heimkommunen sin, som hun aldri skulle tro. At noen kunne bo, og særlig ikke hun. Det er jo sånn typisk, sånn, den reiser vekk og så til storbyen, og så har en da masse gøy, og så tror en at en kan gjøre hva en vil, og så tar en karriere, og så blir... Men så gikk hun på en smell da, og hun ble liksom, hun mistet jobben. Så da var, hun følte seg nok veldig suveren og overlegen, og så jobbet hun mer og mer og mer, og så gikk hun på en smell der. Og så har hun de siste 5 årene da, så har hun på en måte låg litt ned fortelling. Mye sofa-ligging på Vera. Og mannen tok hun med hjem da. Han nå kommer derfra, beklageligvis. Og er sånn lakseoppdretter, og har merdene sine i fjorden der så de kommer fra. Så da flyttet de hjem, og de skulle bygge seg det mest fantastiske huset med den beste tomte. Og det skulle ikke spares på noe, og det var gull og grønne skoger. Bortsett fra at en dag, det var en tirsdag, tror jeg. Var det en tirsdag? Ja, jeg tror det. Da sto han på kjøkken og sa at han hadde forelsket seg en annen dame. Ja. Og da gikk det litt i svart for det, tror jeg. Så nå når boken begynner, da, hun sitter og drømmer om at noen i kommuneadministrasjonen skal dø, sånn at hun kan ta et skritt opp fra jobben hun har som... ja, hva er det å jobbe i billettluko på svømmehallen? Ja. Deltid. Mye fukt. Det er veldig fuktig. Det er sånn Amazonas-tilværelse. Drypper til sånn vanntortur. Så hun har det ikke sånn kjempebra. Og ja, hun bor i faren sitt hus, da, liksom, sånn tre hus bort forbi drømmehuset. Da. Der han nye mann bor med, hun nye damer med den nye ungen. Så alt er nytt.
for han, og alt er gammelt og dritt for henne. Så da, og kommunene, huset da, framstår i en sånn glans og en glorie. For der skal hun inn, og så skal hun pusse opp seg selv, skal hun pusse opp kommuneadministrasjonen, og så skal hun liksom lage revolusjon i bygda da. Ja, og så har hun to barn. Og så har jo, ja, så har den nye, nei, den gamle mannen hennes har en ny, nytt barn. Så det. Ja, men ja. Det er jo veldig interessant, fordi, fordi jeg tenker på, altså, det som hun gjennom, altså det som vi blir på en måte lært da, det er jo at vi skal på en måte klare ting. Sånn som du sier, ja. Vi reiser liksom til byen, og så tar vi gjerne en utdannelse. Ikke akkurat gjerne selvrealisering, men i hvert fall en eller annen slags form for fylle ut sitt eget potensiale da, oppfylle sitt eget potensiale. Og familie er jo en del av dette prosjektet, ja. Fordi det er jo et fellesskapsprosjekt. Men det er jo også et prosjekt som på en måte du skal bruke for å utfylle ditt eget potensial. For det er jo på en måte noe av det vi har lært da. Ja. Men hva skjer da når det, altså er det så ødeleggende? Jeg tror det er veldig, nå skjedde jo dette bruddet for en stund, men sånn som jeg ser det, så var det nok veldig overraskende for Vera. Fordi at, og det er jo, altså, det var jo ikke veldig snilt gjort. Aldri kanskje snilt gjort å gå fra noen sånn, men som sagt, hun har jo låget ned fortelling veldig lenge, men så blir jo han kanskje veldig lei av det da. Og da hadde nok ikke Vera kanskje sett for seg at han rett og slett skulle forlate henne da, mens hun låg nede. Og da blir det jo enda vanskeligere å komme seg opp, og så skulle hun jo selv proletarisere seg. Og da var liksom, når de skulle flytte tilbake til denne bygda, da, så tenkte hun at ok, jeg skiter i at jeg har en utdannelse. Nå skal jeg jobbe i fabrikken, for det er en veldig stor nedfallsfabrikk i denne bygda også. Der de har liksom, ja, der hun fikk en jobb da, men så går det jo gradvis ned og ned og ned, og så var hun den siste som ble ansatt, så var den første som fikk sparken. Det er jo sånn det er. Og da var jo nederlaget, eller det var jo ikke komplett, for det var før hun ble, at han gikk ifra da. Så det har vært en sånn, veldig sånn utforbakke. Så det var vel, ja. Men nå er det 2 år siden da, dette bruddet. Så nå er jo liksom, hun bygges liksom, det er noe som er i gang. Det, ting begynner liksom å bevege seg i henne, og hun, ja, det er veldig på gang med Vera da. Hun har veldig lyst. Og så er det jo en svensk lakseforsker som går og lurer litt. Så i et naust, jeg har alltid en mann i et naust. I romanene mine. Veldig flaut, men det har sånn, jeg. Jon Fosse. Ja. Men en litt kjekkere mann i naust enn mine da. men det er jo, altså det er jo dette her med at det er jo, altså det er jo på en måte, det er jo ikke bare det sviket fra den andre, men det er jo det der sviket mot en selv også, som når, en, liksom når, det, når ting kollapser. Ja, ja. Det er jo skam. Ja. Det er jo, det er jo skam som gjør at en trekker seg inn, sant? En trekker seg bare inn og vil forsvinne. Og skam er jo et ganske interessant konsept eller følelse da. Og hun har vel kanskje levd i den skammen kanskje akkurat litt for lenge da. Så nå begynte hun å bli litt lei av det. Det er jo en litt sånn interessant følelse å gå inn i da. For skam, ja. det er jo på en måte ikke noe vi egentlig innrømmer at vi driver med. Men det utløser jo en del energi. Det er mye rart som skjer når man enten innrømmer det og går litt inn i det, og kanskje begynner å gjøre noe med det. Ja, og jeg tenker at det kan være mye skam i en sånn bonusfamilie også, sant? Mye sånne følelser som en ikke skulle hatt som en føle. Det kan en jo ha til sine egne barn, eller til sin egen mann, eller til sin egen. Altså, egentlig alle bøkene jeg har skrevet handler, eller er i familien, fordi at det er der jeg synes det er mest interessant. Det er kanskje der jeg synes det er vanskeligast å være. Mm. Og jeg liker å sette karakterene mine ganske sånn langt ut forbi komfortzonen. Da, eller i en veldig sånn krevende situasjon. Og så se hvordan de løser det. Mm. Ja, og det med skam er jo også veldig interessant. Fordi det er jo sånn som du sier, altså det er jo på en måte, familien er jo på en måte det nærmeste du kommer. Det er jo et ekstremt intimt rom da. Og det er jo skammen også, for skam er jo noe som en føler veldig sterkt, men skam er jo også noe som er offentlig, altså fordi at det er jo, kommer jo ofte fra det offentlige rommet.
Og sånn så i forhold til dette med kvinner og familie, så er det jo kanskje sånn at skam først og fremst er knyttet opp mot dette her med at det er kvinnen sin, altså overordnet oppgave å holde familien samlet. Ja. Og det er jo liksom, altså hvis du går tilbake da til, ja, for eksempel et dukkehjem da, så er det jo, altså skammen ligger jo hos Nora som liksom går ja. Ut døra og i den tyske versjonen ble tvunget til å komme tilbake igjen. Herlig omskrivning. Så skam er jo veldig interessant, for det rører jo ved noe som, det, altså hvis i den grad det er knyttet opp mot familie, da, så rører det jo ved familie både som både et intimt rom og som en slags offentlig institusjon da. Ja, og som mor er det jo veldig få kanskje som føler at de strekker helt til. Og da kan en jo skamme seg over at en, ja, sånn som vi snakket om i begynnelsen med kjeft, sant? Det er jo ingen som, altså, en kjefter jo aldri, men en kjefter jo. Og ja, og en kjefter så mye at en sier unnskyld, og det er jo ikke så gøy. Og da kan en jo skamme seg for at en er jo mor som kjefter. Så er det jo, og så er det veldig vanlig. Så er det jo en del, så som du sier, det blir påført oss utenfra. Etter brudd, for eksempel, så er det, altså ja. Det er jo, jeg har jo snakket med, det blir jo, vi skriver om bonusfamilien, men inn i bonusfamilien så har du jo med historien din, ikke sant? Om det er at du har blitt gått fra, eller at du har gått. Og så er det det som følger med det. Og det er jo et av de sitatene jeg har der, det er jo fra noen som sier, jeg kunne aldri gjort det du gjorde, jeg kunne aldri gått fra mannen min. Jeg kunne aldri sett barna mine bare annen hver uke. Skam deg. Altså, vi er jo der, ja. Ikke sant? Og det, ja. Så tenker jeg, men, så det kommer jo, du blir jo møtt med, ikke alltid så uttalt, men det ligger jo mye der. Og Sissel Gran skriver i sin Det er slutt, så skriver hun jo historien til de som går, og den skammen og skyldfølelsen mange sitter med etter det. Og det er jo noe som er veldig til stede i det vi har gått inn i der også. Mm. Skammen ved å gå, og skammen blir jo forlatt. Det er jo ja. Ja. Mm. Og så sitter den der på hver sin ende da, og skammer seg, og kommer liksom ingen vei da. Eller det tar, en skal være kanskje i det rommet av vanskelige følelser en stund før en klarer å liksom puste seg ut av det, kanskje? Da jeg leste den Verden leker gjemsel, så synes jeg at du skriver om en person som er i ferd med å miste synet, og som lever i en bonusfamilie. Og jeg synes jo liksom etter hvert som, akkurat som etter hvert som hun mister synet, så ser hun likevel klarere, ikke sant? Det er en sånn, at du må på en måte litt unna. Det gjør hun jo i dobbelt forstand, da. Men for å se og ordentlig kjenne på hva hun står i, da. Og er dette, altså, ja, du beskriver det som å male seg inn i et hjørne, og det er jo kanskje det hun oppdager da. Ja, at rommet ble mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Ja, og det er jo i kanskje, altså i alle familier, men jeg tenker kanskje særlig i disse nye familiekonstellasjonene, hvor det er så mange som på en eller annen måte skal, altså har innvirkning på det livet du lever, da. Ikke sant? Det er ikke bare foreldre og barn i første familie. Det er ekser her, og det er eks-svigerser, og det er nye svigerser, og det er naboen til svigersen som pleier å passe hunden for de. Ikke sant? Det er så mange som... Ja, så det er bonusfamilien til bonusfamilien til bonusfamilien. Altså, sant? Det er jo... Ja, og det bygger jo... Altså, det rommet der kan jo bli ganske trangt. Ja, for det er jo da med familie som gjør det kanskje så utfordrende, da, at alle har behov som skal dekkes. Mm. Ja. Og det er jo ikke alltid det går opp i en kjernefamilie. og desto verre i en bonusfamilie, der det er enda flere som har behov som går og kanskje krysser hverandre. Da. Mm. Og som du sier, det kommer jo så tett på. Sånn at en får ikke den distansen, og kanskje ser en seg selv, men så ser en ikke de andre. Så det er jo sånn som når en plutselig møter sin egen mann på gata, eller går ut og er på restaurant, så er det sånn, og jeg er veldig glad i han, men liksom i stuen, i de rommene vi alltid går i, så blir det jo liksom så er det ikke så lett å se hverandre på den måten, kanskje. Så en må, av og til må en liksom litt ut og litt vekk. Det er en sånn positiv versjon av Freud sitt unheimlich-begrep. Hvor liksom ting blir mye skummelt. Altså det er kjent, men ukjent på samme tid. Ja. Mens her er det mer sånn kjent, men ukjent på samme tid. Ja, ja!
Mer ukjent. Men det som er veldig interessant, for at vi tror jo på en måte at vi, altså alle vet jo hva en familie er på en måte. Så det er jo et veldig sånn kjent begrep. Men samtidig så er jo familien sånn ekstremt i endring, og kanskje særlig i nå, for sånn så Josefin Olevik ga jo ut Den befridde familien for ikke så lenge siden, og der skriver jo hun får jo barn, altså blir kunstig befruktet og får barn alene, og hun mener jo at jeg er gift med velferdsstaten. For velferdsstaten har gjort sånn at jeg ikke trenger en mann. Ja, jeg trenger ikke en mann, og jeg kan på en måte familien til dette barnet, det blir mine foreldre, det blir liksom naboer, det blir altså andre konstellasjoner, det er en familie. Så hennes prosjekt er jo litt å befri familien da fra på en måte de restriktive definisjonene som han har hatt før. Og det er jo litt det samme med, for at sånn så når jeg vokste opp, så var det jo ingen som snakket om bonusfamilie. Nei. Det var stefamilie, og ligner jo ganske mye på stemødrene i eventyr som er hekser, og da har du liksom på en måte definert hvor bra dette prosjektet er. Så det jeg synes er så fascinerende med den boka deres, for at det er jo en del av det prosjektet kanskje med å liksom forklare hva en familie er på en måte. Ja, det er jo det, og så er det der, ord betyr noe, hva vi kaller hverandre, men det som altså jeg egentlig synes har vært ganske fascinerende, for vi har konsekvent brukt bonusfamilie, men det er noe vi voksne kan bruke, og vi opplever det veldig som en bonus, og så kan vi på en måte ikke, vi kan ikke pålegge barna å bruke det. For dem er det helt naturlig å si stemor, stefar, og det tillegges på en måte ikke noe verdi utover at det er en, det forklarer rollen på en måte. De tror ikke du skal sette dem ut i skogen. Liksom. Ja, det kan hende de tror. Jeg pleier egentlig når jeg sier godnatt og sånn, så pleier jeg også å kjøre det skumleste eventyret. Nei, jeg kjører den onde stemorshowet mitt. Ja. Men det er det litt forventning knyttet til, da. Ja, ok. Ja, for nå har jeg jo liksom begynner å få grå striper og i det hele tatt, ikke sant? Så jeg gjør det, men det, så langt har det egentlig gått greit. Men det jeg tenker da er at liksom familien krever jo så mye arbeid. Ja. Altså sånn rent. Konkret, nå har vi jo fått et bonus. Nei, de har ikke fått bonus, men de har fått en natt på klatt. Ja. Føles som en bonus. Ja. Må finne på et litt mer positivt ord. Att på klatt. Att liksom, på skatt. På det. Ja, att på skatt. Ja, det er det vi kaller. Ja. Vi har en kjærlighetshund. Ok, ja. Nå begynner det å bli bra. Ja, kom igjen, kjør på med nye. Språket hjelper oss i situasjonen. Nei, men jeg tenker sånn, på det, liksom det arbeidet som legger ned. Det er jo så mange timer med rent arbeid. Ja. Altså, alt dette som foregår på kjøkkenet. Alt som blir så skittent. Alt som blir så rotet. Da. Ja. Sånn som for eksempel, mannen min er veldig flink å legge i sammen klær. Jeg er helt elendig. Hvis han er vekk i en uke, det vokser. Ja. Og nå har han ikke gjort så mye av den klær. Det vokser. Ja. Og han bare, det er ingen som legger sammen klær. Jeg bare, nei, det er veldig rart det. Det går ingen vei. Så det ble veldig tydelig at hvis ikke han gjør det, så er det ingen som gjør det. Og det er jo noe med det at hvis du rydder, så er det jo ingen som ser at det er blitt ryddet. For du, rotet som er vekke, er det jo ingenting som ser, men rotet som du... Ja. Så jeg tenker at du har liksom det emosjonelle arbeidet, sant? Som du går med, og den går jo bare på innsiden og kan jo kanskje rydde opp i det innimellom, og så bygger det seg opp igjen kanskje med disse behovene og sine egne behov og andre sine behov. Så jeg tenker, familien er jo en veldig krevende plass å være, uansett om det er bonus eller hva kaller jeg den andre? Kjernefamilien da, eller? Ja, ja. Jeg merker jeg blir helt fnisete av, fordi at det er så riktig det du sier med arbeid. Og jeg bruker konsekvent bonusfamilie, men akkurat når det kommer til rotete hus, det er ikke noe bonus altså. Nei. Og det er sånn, i en av de omtalene av boka vår, så sto det Gjelsvik viser frem et mønsterhjem. Og jeg tenker, kom hjem! På en vanlig tirsdag. Første mann som finner gulvet i gangen og kjøkkenbenken, det er premia. Ja, stjerne. Og dette her med å få ungene til å bidra. Ja. Oi, oi, oi. Hvordan får dere til? Nei, det er kjeft. Kjeft? Mm. Ja, kjeft! Men da får de jo komme ned til å spise middag. Ja. Kjeft blir brukt som verktøy etter den 5.
siste beskjeden, da, så blir det kjeft. Ja, nei, og tomme trusler også. Oi, mye. Mm. Men det, jo, men det viser jo at det er nødvendig å ha litteratur om familien, selv om en ja. Kjenner familien. Fordi at det, en trenger jo noen som kan på en måte uttrykke det at kjeft er lurt. Fordi er det lurt? At det, jeg føler ikke noe lurt. Nei, ikke akkurat det da. Men at en trenger noen som setter ord på hvordan det egentlig er å være i en familie, sånn at ja. Du kan på en måte både kjenne igjen de tingene som en gjerne egentlig kunne tenkt seg å endre på, og på en måte få bekreftet at noen ting gjerne er fine. Da. Altså litt sånn som du sier med det å se mannen sin på en restaurant eller på gata. Da. Ja. At du både på godt og vondt, da, at du får satt ord på det. Ja, og hvis du kommer og viser frem, sant? For det er, jo dette med, det er jo det som er genialt med Dekas bok, da, er at en er jo aldri inne i en annen familie. En er jo bare inne i sin egen familie. Og av og til skal en tenke, herregud, jeg orker ikke denne familien. Og så vil en jo bare vekk. Mm. Og så tenker en av og til, tenker en, å, så fantastisk vi har det. Og så veksler det. Og så tenker en at alle andre har det så mye bedre, for de har mye flere sånne parmiddager, og de er mer sånn opplagt. Og du som har, så du har masse overskudd og gjør ting, sant? Jeg har så mye overskudd. Og så er han så sliten selv. Men du har jo en deilig scene i boka di, hvor altså for hovedpersonen, sånn jeg leser det, hun vil veldig, og hun har jo mange av disse, liksom, hun snakker om jentene våre, hun gjør ting rett, hun inviterer inn eksen i alle mulige sammenhenger. Og så kulminerer det på sett og vis i en helt fantastisk scene, hvor hun æreskjeller denne her leppestiftmalte eksen og spyr over bordet, og jeg bare tenker, åh! Og nå hørtes det ut som jeg hadde lyst til å gjøre det, og det er ikke sånn, men det er, altså, det er så mye følelser inni dette her, og det er jo som, du sier det er mye arbeid med familie, og det blir jo også laget et bilde av at idealet da, er at vi skal være så rause og romslige, og det er plass for alle, og dette får vi til, og det blir et sånn mål, altså det blir også en ting vi skal prestere, vi skal gjøre dette veldig bra. Vi skal klare å være bra ekser, og vi skal levere på det nye, og vi skal diddle det. Ja. Men det går ikke opp. Det gjør jo ikke det. Det går ikke opp. Og det er det også noen som sier noe om inni her, at det er liksom, er det et riktig ideal? Er det, ja. Blir folk egentlig bare forvirret? Er det greit å bare la den øksa falle litt før. Og jeg synes jo det er en veldig sånn, befriende scene du har laget der også. For det er jo lov å synes at ting er vanskelig. Du kan på en måte prøve å få det til og synes at det er vanskelig. Og de to tingene kan leve veldig godt ved siden av hverandre. Og det må være lov til å si det. Ja, og jeg tror mange som på en måte nesten sånn øver for seg selv og øver for andre spesielt, later som om det er veldig fint og flott i bonusfamilien. Sant? At det er å nei, men vi har så godt forhold, og alt er så fint, og nå sitter hun der med mitt avis, og det går helt bra, og bryr meg ikke om da, og hun, da tok hun opp stauden min, det går bra, og hun seg, altså, og han, sant? Altså, alt dette som en skal tåle da, og så er det sånn, så er det en liten sånn orkan inni, det er et lite svart rom, liksom, som da romsterer litt i, og det er det jeg tenker på at, ja, for det skal liksom bli så lett. Sant? Og nå er det sånn at du skal legge sammen kle mindful. Da skal du bare nyte det, faktisk. Og hvis du skal sette på en, hvis du for eksempel skal vaske huset, da, hate å vaske huset også, da skal du ta det som en sånn kjærlighetserklæring til familien din. Jeg har gode psykologer i den boka der å prate med, hvis man begynner å tenke mindful i klesprettingen. For det tenker jeg, da har du på en måte forventningene til vellykkahet, og når du på en måte skal ha en sånn kjærlighet til familien, og alt det arbeidet og kravene og alt det som det krever av deg. Og da skal du på en måte bare øse mer kjærlighet ut da. Og det skal bare fylle deg opp sånn at det blir så fantastisk å bruke det. Ja, hvor mange timer bruker vi i uka liksom på det, sant? Det er et svært prosjekt. Mm, det er jo det. Og nå skal vi bruke enda flere timer i de neste ukene, for nå nærmer det seg jo ferie. Ja. Så jeg tenkte at nå bruker de neste minuttene på
og gi noen gode tips til de som ser på. For nå har vi jo hatt en vår hvor vi har vært veldig mye sammen med familien. Sannsynligvis mye mer enn vanlig. Nå skal vi være enda mye mer sammen, og det blir ikke Italia eller Frankrike eller Spania eller noen av de andre stedene hvor de har et basseng, og hvor gjerne noen kan ligge og lese og ha et eget rom. Så hva er tipset hvis vi begynner med deg? Nei, begynner med henne, for hun er eksperten, okay. Føler jeg. Hvis vi begynner med eksperten, jeg er mer som fanlig blinde. Hva er tipset? Hvordan skal vi på en måte øse ut med kjærlighet og på en måte lage en sånn harmoni? Da må vi være mindful når vi bretter klær. Ja, det er tips nummer én. Det er tips én. Å bli mindful når du bretter klær. Ja. Mm. Jeg tror det veldig ryddig. Ha det veldig ryddig. Hjelper jo på alt. Og lage kjempegod mat. Ja. Ja, eller kanskje bare la ungene være hjemme, tenker jeg. Og så kan de voksne dra på hytta. Ja. Mm. Det er et godt tips. Det er et kjempetips. Ja. Det handler vel om litt sånn realistiske forventninger, kanskje. Og bare la det gå. Altså, det er jo noe vi har skrevet litt om også, dette med å bare ikke bruke for mye energi på å irritere seg over alt det går an å irritere seg over. Og det er jo ganske mye det går an å irritere seg over. Men det er så mye som blir annerledes uansett. Mm. Og i en ferie, når man da er tett på hverandre, og det er forventninger her og forventninger der. Så vi har egentlig bare gjort det kjempeenkelt. Vi har sagt vi skal ingenting i sommer. Kanskje på hytta. If you're lucky. Mm. Mm. Og da er det litt sånn med stemmeoransikt. Veldig bra. Ja, jeg har liksom hatt det så travelt, så jeg har ikke rukket å... Jeg har liksom tenkt at så deilig med ferie, men da glemmer en jo alt av det andre. Da. Så jeg er liksom på vei inn i ferien helt sånn for naken og uforberedt. Kommer sikkert til å bli katastrofe. Neida, jeg er veldig glad i ungene mine og veldig glad i mannen min. Jeg må bare si det. Selv om det er mye arbeid med dem. Ja, du må si det hvis du er det. Hvis ikke er du ikke det. Hva er tips? Nei, gud, vi skal til Sørlandet. Det jeg håper på er at den hagen i det huset man leide, ikke sånn dødsfeller for den minste sønnen min. For det er litt stresset på at hele ferien skal bli at jeg skal holde han i livet da. At han ikke skal springe en plass. Men det er jeg litt spent på. Men ellers så tenker jeg også. Vi hadde en hytteferie, og så da... sa meg at ungene ikke skulle spille, du vet, iPad og sånn. Mm. Det har vi problemer med. Ja. Som alle, tror jeg. Men det har fungert veldig bra. Jeg vet ikke, jeg har ikke noen råd. Jo, nå er det kjempegod råd. For nå tenker jeg at vi kan oppsummere det litt med det som du sa med la det gå. Altså, for da tenker jeg bare på Frost. Jeg tenker på Elsa, som hele livet har blitt fortalt at du må skjemst over evnene sine og holde dem inne, men som plutselig skjønner at nå er det på tide å bare let it go, slippe skammen, og bare på en måte omfavne livet sånn som det er. Ja. Med magiske evner og alt. Så kanskje det er det. Kanskje det er det som er tipset til sommeren. Få tak i noen magiske evner, og resten i smågodt. Ja, og bare la det gå. Is! Ja. La det gå. Men bare hvis den hagen fungerer, hvis ikke, så er det jo... Ja, da blir det litt stress, merker jeg. Men for jeg har litt sånn dødsangst på grunn av på hans vegne. Ja. Ja. Nei, men da... Avslutt med denne Kielland-salongen. Angst og skam kan det kalle. Ja. Og det føles riktig. Så tusen takk for at du så på. Skam. Angst og skam. Og smågodt.